Det er jo det her, små kids går rundt og står på skøyter og står på ski eller spiller fotball eller håndball eller hva som helst. Det er fantastisk. Han er kasserer i Bjørndal idrettsforening og har vært en del av idretten i over 20 år. Men er en av få tillitsvalgte med minoritetsbakgrunn i idretten. Du gjør det bedre for barn og unge til å drive med idrett og idrettsglede blant barn. Det er kanskje det beste du kan oppleve. I juni lovet Norges idrettsforbund flere tiltak for å forebygge rasisme i norsk idrett. Nå er rapporten klar, og den viser oppsiktsvekkende tall om inkludering av personer med flerkulturell bakgrunn. Jeg forventer at Idrettsforbundet nå går gjennom alle sider av denne rapporten, og ikke minst implementerer de funnene i sin organisasjon, slik at vi kan starte arbeidet med å få null rasisme i idretten over hele Norge. Det er min største utfordring og oppfordring nå til alle valgkomiteene i norsk idrett. Sørg for, når dere gjør det neste valget, få personer med minoritetsbakgrunn inn i styrerommet. Men Soliman Sarwar mener at alt ansvar ikke ligger på Idrettsforbundet. Vi med utenlandsk bakgrunn, vi bør jo også søke oss inn i de vervene og være mer engasjerte, og komme oss, som jeg sa i stad, komme oss opp av sofaen. Også må på andre siden så må man bli inkludert. Det er invitert inn i de vervene og ufarliggjøre egentlig hva det er å sitte og ha et verv i en idrettsforening eller idrettsklubb. Men det finnes noen få idrettsklubber som har lyktes godt med å få personer med minoritetsbakgrunn inn i styret. Reporter Haron Hussein, en av disse er Ammerud Basket. Det stemmer. I Ammerud Basket er hele 5 av 8 styremedlemmer og personer med minoritetsbakgrunn. Og vi har jo med oss en av de her. Hvorfor har dere det sånn i Ammerud Basket? Det er jo sånn at i Ammerud Basket så har vi en del medlemmer da, med flerkulturell bakgrunn. Og det er jo bare riktig for oss å speile mangfoldet i klubben. Og vi er kanskje litt flinkere da til å veilede og opplyse de medlemmene vi har om hva et tillitsverv er og hva et styreverv er, som kanskje ufarliggjør det at man tenker at dette blir mye jobb eller dette er ikke noe vi kan. For det handler om å opplyse og informere om hva de ulike vervene er og hvordan man kan bidra. Jeg presenterte jo de tallene fra den rapporten som kom fra Norges idrettsforbund i dag. Hvordan reagerer du på de tallene? Jeg synes det er jo, hvis jeg får lov til å bruke ordet, det er litt hårreisende. Jeg synes at vi bør gjøre en bedre jobb for å kunne engasjere flere med flerkulturell bakgrunn. Jeg tenker jo det at det vil jo også da kunne kanskje være med å avhjelpe eller forebygge rasisme innad i idretten. Hvordan skal vi klare å få flere med minoritetsbakgrunn inn i idretten? Jeg tenker at først og fremst så må man jo informere litt om hva man forventer av de ulike medlemmene. I Norge så er det jo veldig... Det er jo en frivillighetskultur i Norge, som kanskje ikke er på samme måte med folk som har et minoritetsbakgrunn. Men det gjelder det å kanskje da lære de litt om hva det betyr da å være med i en idrettsorganisasjon. Takk. Ja, Norges idrettsforbund har altså varslet at de skal komme med tiltak til denne rapporten om cirka en måned.